Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så jeg her med et ganske stort sticker haul fra Sandra Celine Planning på Etsy. Vi linker butikken hennes under her. Hun en norsk butikk, og det her ikke bestilt over en gang. Det her flere ordre som vi nå har samlet opp til en video. For vi vil gjerne vise dere hvor fine disse klistermerkene er. Hun lager klistermerker med veldig god kvalitet. De superfine, og det blitt en av favorittbutikkene våre på Etsy. Og, så jeg veldig, veldig glad for at jeg kan nå vise frem hva vi har fått samlet opp fra henne. Det første vi fikk med i den sendingen her var at vi fikk med hver vår lille sånn, for det kom i to poser fordi det to set, så vi fikk med hver vår lille sånn sampler ting, og den pakka der veldig, veldig søtt. Det her da et utrolig fint set, som dere ser så det med sånne Tukey Birds på. Det her da fullbokser. Så det fullbokser med sånn checklist. De her har blitt mine favoritt fullboks checklist klistermerker noen gang. De så flotte. Og selv om ikke man har mer enn 4 checklist punkter her, så kan man alltid få plass til et ekstra mellom her hvis man trenger flere. Så det gjør meg ingenting, så de kjempefine. Her har vi da de forskjellige headerne og weekend banneren og på en måte de for TV, middag og litt sånn forskjellig. Veldig fine, og fargene kjempefine. Så har vi halvboksene. Vi har en stor fullboks med et lite quote på, og så har vi de her som superfine, som jeg lurer på om jeg skal bruke da til film, upload og edit listen min. Så det veldig greit at ikke det står noe her eller på siden her. Så de her veldig bra. De må jeg si at et veldig fint tillegg til det settet her. Så har vi forskjellige washi strips. Så har vi en sånn brei washi strip til nederst, som genialt når man får det. For da det bare fører hele settet så mye bedre sammen. Så har man noen sånne små ikon-klistermerker, litt dråper, flagg, også en sånn regning-klistermerke. I tillegg til det så kjøpte vi også to ark med den her. De med sånne, hva heter det for noe? Sånne action, sånn clapperboard heter det vel kanskje. Det her for å signalisere hvilke video vi skal filme hvilken dag, eller hvilken video som skal ut på YouTube den dagen. Så har vi også en med mobil, som kan være en påminnelse om Instagram, eller at vi skal vlogge. Og så har vi også da to ark som det her, med sånne, hva skal jeg kalle det, det jo sånne kvartbokser, men det her da uten noe merke foran, sånn at du kan på en måte velge selv hva du har lyst til å bruke det til. Så i neste sending så fikk vi igjen med et sånt lite sample sheet som alle får. Vi fikk også med to av de litt større sample sheeten her, som utrolig fine. Jeg digger den ananasen her. Så hadde vi kjøpt oss to set. Vi har kjøpt et påskesett til uka, og hennes var så utrolig fint, så da måtte vi bare bruke det. Det med små kaniner, harer. Påskeharer sikkert. Så her har vi da den breie washi-tapen. Vi har washi strips, ikoner, kvartbokser, flagg, så har vi headerne, checklistene og fullboksene. Så kjøpte også Pia et set som et sånn Dreamcatcher set, som bare utrolig fint. Bare de her, altså jeg har ikke ord, de bare så fine. Vi har da brei washi-tape til nederst, mindre washi-straps og litt sånn half-box med mønster. Vi har half-boxes til å skrive i og ikoner, headere, checklists og fullbokser. Altså jeg mener, se på de her da, folkens, de jo så fine. Så med siste bestillingen vi fikk nå, så fikk vi en utrolig koselig lapp. Og så hadde hun sendt med litt ekstra klistermerker til oss. Vi fikk noen sånne checklists. Så fikk vi et ark med half boxes som passer til checklistene. Pia har til og med brukt en. Og så fikk vi da checklister i de fargene her. Og
pallbokser I de fargen her. Så tusen takk for det, Sandra. Det var utrolig koselig. Og vi setter så utrolig pris på det. Så det siste settet det her. Det litt mer sånn vår sommersett, så det kan hende vi venter litt med. Men vi fikk da et sampler sheet. Vi fikk stor washi tape og dekorasjonsklistermerker. Mindre washi tape lignende klistermerker. Halvbokser og flagg og ikoner. Headere. Checklists. Og fullbokser. Det var klistermerkene fra Sandra. Tusen takk, Sandra, for klistermerkene. De absolutt så utrolig flotte. Og vi gleder oss til å bruke dem I planerne våre. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!